1. mai på Karl Johan, skrevet av Rudolf Nilsen. Det var her vi en gang gikk, som den første lille klikk. Spyttet etter, geipet av og spottet. Tenk å opptre som en tolk for det gråe smalgangsfolk, her på selve veien opp til slottet. Og den røde klut vi svang, og den stygge råe sang. Fy, så frekt og gisselig og fjottet. Men vi gikk nå lell, for vi visste alt så vel. Denne gaten har jo alltid, med sin tunge, ville kverket alle dem som pekt på veien frem. Alt det nye, alt det gryne og unge, og et tviholdt på vår sak, for vi visste godt at bak skulle en gang store massers forslag runge. Og vår tro var smittsom den, vi kom stadig flere igjen. Det var mer enn dagens ut som bandt oss sammen. Grå, det var vi visst nok, ja, men det grå kan være bra når det lurer røde drømmer under hammen.